Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Nintendo Switch Sports. Nå skal vi teste ut en annen sport i det spillet her. Vi har spilt både volleyball på kanalen, vi har spilt bowling, og vi har spilt fotball. Så nå tror jeg faktisk vi bare går nedover egentlig, så da tar vi badminton. Og igjen, som jeg sa i forrige video som jeg tok opp, nå har jeg et setup nå som lyden ikke er den beste, men det, det var det beste jeg klarte å få til på det spillet her. Ja, da ble det bare sånn, for jeg vil gjerne stå oppe når jeg spiller det spillet her. Ja, så da, jeg har ikke noen mikrofon som jeg kan ha rett ved siden av kjeften, så da ble det sånn setup som jeg har nå. Rett og slett. Må nesten stå oppe når du skal spille det spillet her også. What the fuck, jeg sikta på det her, det var første jeg gjorde, jeg bare, you will die. Men hvorfor, det poppet opp to personer da, så jeg skjønner ikke helt, ja. Ok, det her har jeg ikke spilt på, jeg vet ikke hvor det... Jeg burde egentlig teste før jeg egentlig spiller det her, men... du server, ja. Skulle du ikke si, skal du serve nå, eller hva? Ah, den sporten har jeg ikke spilt på lenge, så jeg... Ja, vi får bare gjøre så godt vi kan. Du så at hun også... Hun så litt rusten ut, hun også, og... Ok. Jeg trodde jeg kastet alt på så server, jeg. Dette kan jo være i år og dager, da. Der, vet du. 2-0. Jeg vet ikke hvor mange poeng gikk vi til, sa de. Var det 5? Jeg er litt usikker. Får til noen fine smash her, da. Og når jeg har jo i den smash-posisjonen, så... Åh, deilig! Sorry, Alice, men... jeg har en del ting på den spooky-lista som jeg har lyst på, så da må jeg bare... Må jeg bare dominere her nå. Det er bra at jeg lager disse videoene på sportene nå, da. Det er bra at jeg lager disse videoene på disse sportene nå, for nå har jeg ikke noe ranka, så da er det ikke vanskelig folk jeg møter heller. Og det er egentlig veldig bra. For som sagt, i proffe... Når du kommer opp i rank, så blir det definitivt vanskeligere... vanskelighetsgrad. Ja, faen. Da har du meg i den smash-posisjonen der. Nei! Fader, jeg ville prøve å få en 5-0, ass, men... det ville jo ikke skulle skje, så da... ble det sånn. Det måtte du se i reprisen, tydeligvis, for jeg kan ikke skippe. Grattis, du fikk 1 poeng. And that's all you're gonna get. Smash! Yeah! Total domination! Sorry, Alice, men det var bare sånn det måtte bli. Forever Hungry Tom is the winner. 5-1. Very nice. Hvor er så mye poeng vi får her da? 30. Det er nice. Du får nesten ingen poeng, altså. Du går kjapt da. Så det er kanskje derfor de tenker at et game av badminton kan ta 5 minutter, så... For jeg tror du får mye mer poeng når du spiller bowling, synes jeg i hvert fall så langt da. Så... ja. Men vi må definitivt ta et par matcher til, så ikke den videoen her blir så kort. Men som vanligvis så spiller jeg egentlig bowling, for da... Du får en del poeng, det spørs hvor langt du kommer da. Nå er jeg såpass høyt rank at jeg må nesten bare kjempe for å ikke bli eliminert i starten. Jeg blir fornøyd når jeg kommer til semifinalen, liksom. Nest siste runde, og det sier jo litt. Så jeg begynner å møte, som sagt, ganske vanskelige motstandere. Så, men det var som sagt bra at jeg begynte å ta opp disse videoene nå på de forskjellige sportene når ikke jeg ranka da, for da klarer jeg i hvert fall å få inn et par seire. Fordi de sportene her kommer til å bli vanskelige. Når du kommer opp i rank, for da møter du ikke sant vanskeligere motstandere her, og ja. Men, første badminton game tilbake, vi vant. Jeg tror meg og Ruben spilte ikke mange av disse... vi spilte ikke så mye badminton. The intense big AI. Ja, det kan hende at den forrige personen vi møtte var... Jeg håper at jeg møter ekte folk nå, at ikke jeg er stolt over at jeg vant over en computer, liksom. Jeg vet ikke hvordan det systemet fungerer, at... noen ganger så møter du bot der, andre ganger så møter du ekte folk. Akkurat peiling. Men,
Var det Intense Big, eller Big AI? Hva faen det slags rekord er det han har, ja? Det er med mat på, det er steke på, den... Åh, den har jeg lyst på. What the fuck? Det er så kult. Åh, jævlig til briefy. Hadde jeg klart å gjort det der i virkeligheten, da? What the fuck? Bouncer den opp og ned sånn? Det er jeg som server i starten, i hvert fall. Alright. Big AI. Er det en AI, eller er det en ekte person? Hvorfor slo jeg ikke der? What the fuck? Der slo jeg, men det skjedde ikke noe. Ja, bra start. Men han smashet jo med en gang jeg serva det. Jeg vet ikke om det er lov, egentlig, men... Jeg tror ikke det er lov. Åh, faen, det slå! Åh! Nei, hva er det for noe, da? What the fuck, hvordan gjorde du det? Ja, det kan ikke være en AI, i hvert fall. Ja, vi trenger å se på reprisen. Ligger nede, liksom. Hva faen var det? Hva er det der for noe? Hvordan er det du gjør det? Bullshit. Man bruker en funksjon som ikke jeg vet hvordan man gjør engang. Ja, du trenger ikke å se på hver eneste reprise. Jesus Christ. Gå fra å dominere Alice til å møte fuckings Big AI, som er en svett fyr som spiller i kjelleren til mora, liksom, og ikke noe jobb. Faen, altså. Ja, men i slutt, og jeg vil ikke se på alle sammen. Hvorfor skal du alltid serve nå? Hva er det som skjer? Der, bitch! Jeg skal i hvert fall ikke tape 4-0. Et poeng skal jeg i hvert fall ha. Et poeng fikk jeg. Faen, altså. To poeng. Is the comeback real? Jeg er så fukt! The comeback is real, motherfucker! Kanskje, vi får se. What the fuck var det? Jeg vet ikke hvordan jeg gjorde det der engang. Jesus. Ja. Men vi kommer så nesten tilbake, da. Nesten tilbake, men det ble tap. Det er så typisk spillet, se at jeg dominerer en spiller, og så skal du liksom sette meg opp mot skikkelig svette en rett etterpå, liksom. Det er greit det, Nintendo. Jeg ser hva du tenker. Og Tom vant, da setter du mot den jævle svetten. Jeg kjenner, det er en som heter Bjarne, som bor i kjelleren til mora si. Og han bare sitter rundt og spiller, og har ikke jobb, og ja, setter du mot han, han er god, vet du. Det er det jeg liksom bruker på sånn diss hver gang jeg blir taper i et spill, så er jeg sånn, ja, den personen er sikkert bor sikkert med mora sin i kjelleren og har ikke jobb og bare sitter inne og spiller hele dagen. Jeg ser for meg, de ser ut som han, personen i South Park, han ene karakteren som var der, som spiller WoW, tror jeg, og så skikkelig feit fyr, har chips på magen og masse sånne ting. Det er sånn de ser ut for meg, alle som er liksom som jeg taper mot i spill, da. Ok, skal vi se om vi klarer å avslutte med en seier her da. Nå har vi vinnet en kamp, vi har tapt en kamp. Nå forhåpentligvis klarer vi å vinne. Der, vet du. 1-0. Mot Django. Let's go. Let's fucking do this. Shit.
her, vet du. Nå er jeg jævlig fokusert. Hvis dere hadde hatt facecam, så skjønner dere hva jeg mener, men... Åh, nå må jeg ha en seier her, altså. Men jeg kommer nesten tilbake mot han Big AI-fyren, da. Det skal sies. Holy fuck. Nei, hva er det for noe, da? Jeg hadde han på repa, og så kommer han... ...tar seg tilbake på det greiene der. Og liksom, jeg hadde den, og så... ...mente jeg ikke å legge den opp så jævla fint for den, men det ble det, og så... ...ja. Ader, ass. Ja, skal du serve i dag, eller? Og så skal til motstanderne her se på reprisen av en eller annen grunn. Jeg har ikke behov for å se på reprisen hver gang, men det er sånn... Vi gjerne ser sin reprise, ja. Hvorfor blir den så fint lagt opp fordi... Den blir så fint lagt opp fordi når jeg egentlig burde ha dem på repa, sånn. Der, vet du. 4-1. Siste set nå. Let's go. Match point. Bitches! Slå da! Jesus Christ! Nei, fader. Smash! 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 Det er ikke den veien jeg sikter! Det er over! Aksepter det! Jesus Christ! Smash! What the f... Der! Jesus Christ, han ga seg, ass! Daven, det var det siste poenget der satt langt inn, ass. Men, 2 av 3 mulige seire, det er ikke dårlig det. Da fikk jeg faktisk litt ekstra poeng for noe repeat bullshit også. Vi tar fra Horror Collection, jeg prøver å fullføre den her nå. Og, ny volleyball. Hva er det for noen disco-volleyball, ja? Det var det jeg trodde det var. Den tror jeg vi skal equippe med en gang, for den var kul. Men når vi spilte volleyball i forrige video, så kunne vi... Da var det ikke bare... Det er forskjellige... Baller til de forskjellige folka, tror jeg, som blir brukt. Det er ikke bare den her som blir brukt hele gamet, liksom. Fått noe mer outfits, ja, som ikke jeg kan bruke egentlig nå. Når jeg spiller sånn med Mi-karakter, med Mi-hue i hvert fall. Jeg har en egen sånn Mi-karakter. Kan jeg vise han sånn kjapt? Det er han. Gullbart og ja. Men jeg liker vanligvis å bruke meg selv her nå, i hvert fall når jeg lager videoer. Men som sagt, vi tar avslutter her, folkens. Da fikk vi testet ut badminton, så da skal jeg teste ut enten chambra eller tennis i neste video. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Nintendo Switch Sports på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som er på kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Vær så snill, abonner, folkens, så vi klarer å få denne kanalen her litt større. Med over 3000 videoer, så synes jeg fortjener det, og det håper jeg dere er enige i. Og hjelper meg å få til det, og hvis dere abonnerer, så kan jeg se dere i neste video / livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates.